Dagen gikk uten tegn til hverken professor Drøvel eller hans hemmelighet. Men plutselig en dag merket brødrene at vegetasjonen langs overfloden begynte å bli tettere. Dere er kommet inn i studio igjen. Det er direkte sending her. Er det det? Ja. Gutter, vi får bare fortsette. Vent litt, si meg. Er ikke dette Brødrene Dal? Jo. Gaus og Brumund og Roms? Jo, stemmer det. Har ikke sett professor Drøvel livet? Nei, Drøvel er ikke her. Her sitter vi fredelig og prøver å lage program, men hør her når du først er her. Nå har jeg sittet med og fulgt med disse programmene deres. Lørdag etter lørdag. Denne svære ekspedisjonen. Si meg, spiser aldri. Jo, det gjør jeg. Ja, hva da? Ja, det får vi spørre Roms om da. Det er han som ordner maten her, vet du. Vi spiser vi fanger på veien, vet du. I dag tenkte vi skal ha fisk. Nei, ikke noe mer fisk. Vi bruker ikke mer fisk. Slapp av, gutter. Vi skal hverken ha tørrfisk eller flyfisk. Vi skal ha... Tente siden det er lørdag direktsendt, tenkte jeg skulle ha røket ål. Ål? Ja, det blir herlig. Skal du få den fra her da? Det er ikke noe røket ål. Ja, ikke noe røket ål, har vi det. Klart, hvis det finnes ål i Hallingdal, så er det ål her i studio også, for noen steder. Se her. Her er det jo. Ål her jo. Se den, ja. Ja, men den der er helt fersk, den. Den der er ikke røket i det hele tatt. Nå er det røket. Si meg, spiser dere bare fisk? Nei, da vi spiser det vi fanger langs elva, vet du. Sopp og greit. Ja, champignonger og kantareller og risker og sånt. Nå. Ja, champignonger har vi. Vi tar også kantareller, men risker, det tar vi nødig. Nei, nei. For det finnes jo en del farlige sopp, faktisk livsfarlige sopp også. Ja, da, vi har for eksempel fluesopp og passopp. Passopp? Passopp biter. Så har vi en del annen farlig sopp. Vi har for eksempel da atomsoppen. Den er jo nifs, den er farlig, men den er veldig få foreløpig. Ja. Sjelden, heldigvis. Ja. Har ikke du noen flere sopper nede der? Jeg tror jeg har noe sopp igjen her. Skal vi se. Det er nesten ikke noe igjen. Skal vi se, vi har en rødsopp. Så har jeg to grønnsopper. Og så har jeg tre gressopper. Og så har jeg en blåsopp. Blåsopp? Ja, det kommer til blåsopp da, vet du. Nei, vi får fram oss videre, Karin. Ja, et litt øyeblikk. Du, denne familien deres, den virker så stor. Men det er Gaus, Roms og Brumund. Ja, ja. Denne Dahl-familien. Ja, det er en veldig berømt familie, og den er meget populær. Vi har for eksempel en fetter nede på Sørlandet som er så populær at han får besøk av tusenvis av folk hver sommer. Han tenker på vår religiøse fetter, Sarons. Sarons Dahl. Ja. Så har vi en fetter som er danselærer. Han heter Halling. Og så har vi en som er medlem av Dissitune, så han er vi meget stolt av. Hvem er det da? Numme. Oh, da. Men aller mest populær og kjent er nok vår onkel Thor Heier. Vi sa det til han før han dro ut på den siste sivturen sin, at du må slutte å røyke på senga. Det er farlig, sa vi. Det kan ta fyr, sa vi. Men tror du han hørte på oss? Og så hvordan det gikk også. Men, nå må du komme på riktig vei, gutter. Ja. Nå drar dere altså rett ut igjennom motoreringshallen, og slutter resepsjonen til høyre der. Ja, vel, ja, vel. Ha det bra! Ok, ha det bra. Takk for oss! Vil brødrene noen gang fyre ut av TV-huset? Vil de ha honorar i kassen? Og fremfor alt, vil de noen gang finne professor Drøvel? Glem ikke å følge med i neste episode av Professor Drøvels hemmelighet.